Se på laget som kommer her i sort og hvitt. Det er Odd Fantasy. Det er laget. I dag tenkte jeg å ta en kort liten prat om Odd Jerv-kampen som jeg var og så live. Det er en del, det er ikke en del, det er utrolig mye nytt i det Paco har forsøkt å få inn i Odd-laget kontra det vi har sett i 15-20 år oppå Odd med den gode gamle 4-3-3-formasjonen i terming etter Rosenborg, ja, dere vet hva jeg mener. Det er utifra det vi kunne se nå, og også i treningskampen mot Lyngby i Spania, det er et tilbakelagt kapittel. Odd er ikke lenger en kopi av Eggens Rosenborg, og det er egentlig ganske, jeg vet ikke om det er litt skummelt. Det er fryktelig mye nytt, og Paco er tøff. Han er drittøff, som tar sin første trenerjobb, og så, altså som hovedtrener da, dere kjenner jo historien. Og så setter han i gang med en total overhaling av spillesystemer, mønstre, roller i laget. Det her er det veldig få spillere som kjenner seg igjen, tror jeg. Det er kanskje noen midtstoppere, Tobias Lauritsen, bortsett fra det så er det veldig mye nytt i Odd, og jeg tror det kan bli utrolig interessant å følge Odd. Jeg tror det kan bli kult, jeg tror det kan bli dritkult, men ikke nødvendigvis fordi ting kommer til å gå på skinner hele veien, det er ikke det jeg tror, men jeg tror at det kan bli morsomme kamper, det kan bli underholdning, og det er jo det til syvende og sist fotball skal være da, det skal være underholdning. I motsetning til det vi har hatt i perioder kanskje de siste årene, og når publikumstallet daler ned i rundt 2-3 tusen, kanskje under det også, så er det egentlig ja, det er dommen, da er det ikke noe mer å si. Det her er ikke så mange som gidder å komme og se på. Jeg tror det kan bli noe helt annet med Paco, og jeg skal vise litt hva jeg mener med det nå. Jeg skal prøve å være rask. Forrige gang jeg snakket taktikk her, så ble det en halvtime. Det er tida bare flyr, men sånn er det. Jeg var jo som sagt på kampen, og der tok jeg noen bilder egentlig mest for å hjelpe meg. Når jeg visste jeg skulle lage denne videoen her, det var jo planlagt. Jeg tok noen bilder av Odd da, for å se hvordan de stiller opp. Og her ser vi Odd med ballen. Og det er jo ganske annerledes enn det vi er vant til å se også. Her er det jo da midtstopperne. Det var jo Jesper Skau og Odin Bjørtuft som hadde, som var midtstoppere sammen med Solo. Og allerede her så kan vi jo se at det er noe spesielt her. Jeg kan minne litt om det Nordnes gjorde bortimot Vålinga blant annet, var det vel, i cupen med tre stoppere. En, da var det Lekven som fikk den rollen at han skulle fram i midtbaneleddet når Odd hadde ballen, men ok, mer om han kan jeg ta etterpå, men her ser vi jo det som jeg synes er veldig interessant, fordi dette her, det er jo Philip Jørgensen, og dette her er Joshua Kitolano. Kommer dypt ned her altså, nesten så de danner en ny forsvarsfirer bak her, med midtbanespillerne. Og grunnen til det er selvfølgelig at hvis Odd mister ballen i neste moment her, eller like etterpå, så har de på en måte en reservebekk. Fordi hele opplegget, altså hele poenget, det Paco prøver å si med den taktikken her, å si til motstanderen her at dere, hvis jeg kommer rundt på kant, vi skal angripe med bekkene. Og her er jo Espen Ruud da. Helt her oppe, det er nesten feil å si helt her oppe, for de som så kampen, så var Espen Ruud ofte helt her oppe, og det er jo det rommet her han skal angripe, ikke sant?
Så bekkene til Odd på begge sider av banen, de står veldig høyt. Det er bekkene som er vingene, for å si det på den måten. Skal de da true inn her? Og du ser her altså, så er det mange spillere inn i midten også. Så bekken her da, til Jerv har på en måte trukket litt inn, og så kommer det et rom her ute som Odd skal angripe. Og det, vi så det jo også mot Lyngby, og jeg snakket jo også om det i den videoen jeg laget om taktikken der, at Kitolano fort kunne bli Odds viktigste angrepsspiller i år, og det fikk jo litt bekreftet nå også, var jo svært delaktig i to mål. Var det to assist? I hvert fall en assist, var det vel? For her ser vi jo da John på motsatt side her. Det er kanskje ikke så lett å se med hvit drakt og hvit snø bak der. Men her er det i hvert fall John som akkurat samme som her. Ikke noe vits å tegne det her, for det blir så smått. Men hele poenget her er jo også da, som vi snakket om sist, at John skal også da komme inn her. Og det er jo... Altså, enkelt og greit det. Bekkene som kommer rundt, det er jo ikke noe spesielt. Sånn har det vært i Odd før også, men det som har vært før er ofte at man har stått her ute også med for eksempel, altså stått her med vinga, og så har bekken og den ene indreløperen som nå på en måte er nede her, kommet opp her, som fra dette rommet her mellom bekk og stopper, og så har man prøvd å skape triangler her, og spille seg fri, og så ned her, da, kan man si. Litt forenklet, det er selvfølgelig ikke så enkelt, men det er en stor forskjell i hvert fall. Det skal gå mer direkte nå, og poenget er at man setter opp, altså man spiller seg frem til, sentralt i banen, muligheter til å slå direkte inn i dette rommet her. Beklager, det var ikke den jeg skulle dra i. Rett inn i dette rommet her, hvor Espen Ruud eller Kitolano da har allerede har startet. Og da blir det farlig, selvfølgelig. Det blir veldig farlig. Man kan fort komme igjennom, og det gjorde noen ganger nå mot Jerv. Da. Hva med vingene da? Hvor er egentlig vingene? Det er ikke noen vinger i denne formasjonen som Odd spilte mot Jerv. Det ser kanskje sånn ut. Det var mange som diskuterte hva slags formasjon er det her egentlig. Er det 3-5-2? Er det 3-4-3? Hva er det egentlig? Og svaret må være at det er veldig vanskelig å si egentlig hva slags formasjon det er. Men utgangspunktet er nok at det er en... 5-2-3 eller 5-2-2-1 formasjon. Jeg skal vise et bilde fra når Odd ikke har ballen også, for å vise det litt bedre. Men det skjer veldig mye fra når Odd har ballen kontra når de ikke har ballen. Og en av tingene er jo det som startet med å peke på her, det er jo at Solo har på en måte, eller i denne kampen var det Solo da, men en midtstopper har på en måte ansvar for denne. Nå skal vi si denne vertikalen her, altså denne sentrallinje her. Her har den ene midtstopperen, i dette tilfellet da Solo, han har friheten til å bevege seg langs dette her. Og gjorde det også, og var innimellom ganske langt oppe i banen, helt oppe nesten som en hengende spiss i perioder, og andre ganger mer som en indreløper, men han er fri fra den defensive plasseringen sin, da, altså, eller fra utgangsposisjonen sin som midtstopper. Der blir han frigjort egentlig nesten 100% når Odd har ballen. Vingene, nå blir det mye streker her, skal prøve å ta vekk noe av det, så det er lettere å se hva jeg mener. Skal vi se. Vingene da, i hermetegn. Her er den ene. Det er Konrad Valle. Ser ikke ut som noe ving akkurat det. Og rett bak dommeren her, så har vi Syver Aas, som
Forresten var veldig bra. Lovende kamp fra Syverås. Gode dødballer også, så det er interessant å se hvor mye han får bidratt med i år. Men her er det at vingene, som mange tenker når de ser lagoppstillingen, ja, Vallem og Aas på vinga, ok. Men de er så sentralt i banen akkurat, i hvert fall på det bildet her. Det er klart de trekker litt ut de også, og kommer i dette rommet her mellom stopper og bekk innimellom. Men her er de så sentralt i banen at de er så smale som midtsirkelen og sirkelen på 16-meteren her. Det er veldig smale, disse tre her. Denne trekanten som dannes her da, av den ene midtstopperen som har gått fram, og vingene, eller de offensive midtbanespillerne, burde vi kanskje kalle de, som også er inne her og skaper en trekant, så bekkene blir frie. Det funket bra mot Jerv i første omgang, og når det funket skikkelig i siste 20 minutter av første omgang, så ble det scoringer, det ble sjanser, det var... Da fant ikke Jerv ut i det hele tatt hvordan de skulle dekke opp for dette her. Da. Så det var morsomt å se. Og som sagt, Kitolano, John, utrolig viktig i det offensive her. Moro også å se at Tobias har skåret to mål. Og så sharp ut egentlig, synes jeg, hele... Den omgangen han spilte, det var jo Abel som kom inn etter pause, og andre omgangen ble bare sur egentlig. Også nevnes da at det var på 1-0-skåringen. Det er mye frihet i laget nå. Det er lov å bryte opp mønster, det er lov å tenke, det er lov å være kreativ. Bare nevne to eksempler på det. Det var en gang cirka midtveis i første omgang som Tobias Leveritsen hadde forvillet seg, man ville vel ha litt ballkontakt da, ikke sant? Hvis man er spiss og ikke er så mye borte i ballen, så er det en drittjobb, rett og slett, å fly der oppe da, og ikke på en måte føle at man er med i kampen. Tobias vandret ned, og til slutt så var han her nede som Jesper Skau er på dette bildet her. Tok det helt med ro, helt piano, ingen som presset, bare trillet ballen til Odin Bjørtuft, og så jogget han frem på spiss igjen. Og det som var interessant da, synes jeg, i forhold til sånn som jeg tenker at veldig mange trenere i Norge er det rigide systemet når du skal være der og sånn hele tiden, da ropte Paco «Bra, Tobias! Bra, Tobias!» Og det synes jeg sier veldig mye om fotballfilosofien og hvordan han tenker om individuelle roller og den friheten de får lov til å ta seg selvfølgelig innenfor visse rammer selvfølgelig, men ok, det skjønte treneren at her er Tobias nå, han vil ha litt ballkontakt. Og så gir han bare bra feedback på det, og det synes jeg var veldig bra. Da gikk det bare et par minutter, ikke på grunn av det selvfølgelig, men det var litt artig, for det gikk jo bare et par minutter etterpå. Så skårte Tobias sitt første, og så noen minutter etter det så skårte han sitt andre. Så positiv feedback på det. Det andre, det var det jeg skulle si også, og det må jo nevnes også, Jesper Skau, veldig bra som venstre midtstopper før pause, og det var han, jeg snakket om litt om å bryte ut av mønster og tørre å slå passninger som, holdt på å si, ikke går i den retningen eller i det mønstret som er forventet alle, det er ofte da man skaper ubalanse og skaper sjanser. Og den som satt i gang det angrepet, nå husker jeg ikke akkurat hva som skjedde etterpå, men det var i hvert fall Jesper Skau som, akkurat som på bildet her, tok med seg ballen inn i dette rommet her, sånn cirka. I stedet for å trille videre til Odin Bjørtuft, så slo han en kamuflert passning. Hva mener han med kamuflert, det skjønner dere. Inn sånn cirka her et sted, og så var det... Som sagt, jeg husker ikke hvem det var, men da var det en som fikk ballen her, rettvente seg, og så var angrepet i gang, og så endte det med scoringen da, til Tobias. Og det er jo sånn som jeg elsker å se, i hvert fall spillere som
har overblikk og har liksom spilleforståelsen og frekkheten også egentlig til å slå sånne pasninger som det, som er litt risikable, men det er det som trengs for å skape sjanser. Så det var gøy. Her er jo utgangsformasjonen da, og det er jo den som Odd, sånn så Odd ut når de ikke hadde ballen. Og det her er det jo ikke noe spesielt å melde egentlig, det eneste er som vi ser her da, at det er Syver Aas og Konrad Vallheim, de er ikke vinger, de er smale, altså smale vinger eller offensiv midtbanespill eller hva du vil kalle det, det er de gamle rollene som vi er vant til med en, sånn som med Fagmo og Nordnes og Eggen eller you name it da, så er det på en måte den der ene her, og så de to indreløperne her, og så er det vingene her, og alt det typiske som vi kjenner, det er på en måte helt viska ut. Og akkurat disse to rollene her, de har ikke Odd hatt den og den. De har ikke Odd hatt egentlig så lenge jeg kan huske. Og nesten aldri heller brukt to, hva skal vi si, en likestilt midtbaneduo, og to som er like, ligger ganske flatt, og som er ja, både offensive og defensive, altså liksom nesten en slags box-to-box midtbanespillere her. Så veldig interessant. Nå viste jeg akkurat på bildet hvordan det ser ut med ballen. Da er det sånn, jeg kan bare ta det her også, det er litt lettere kanskje å se. Med ballen så er det sånn. Jørgensen og Kittolano faller ned, og Vosu går opp og tar dette området her. Og så har de denne fireren bak her da, med Kittolano, Skau, Bjørtuft og Jørgensen i denne kampen. Og så er det da de seks som er lenger fremme på banen, som skal prøve å få til noe der. Skal se om jeg kan finne fram det andre bildet også. Dersom det er uten ball. Skal vi se. Litt mye knot med mange vinduer oppe samtidig og sånn her. Skal vi se. Vi gjør sånn da. Bilder. Ja, det funket dårlig. Skal vi se her da, om vi kan få det opp. Det er sånn. Der var den. Skal vi se. Her er det da uten ballen. Bare beklager det at det var litt knot der. Skal vi se. Der er den ute. Her er det, som jeg sa, uten ball da. Da er det ganske mye som er annerledes. Hvis vi ser på midtbanespillerne nå. Altså her er det keeperen som har ballen her. Tobias selvfølgelig fremme. Syver Aas og Vallem også. Og så stuper Joshua Kittolano og Philip Jørgensen stuper inn i dette rommet her.
Her skal det ikke motstanderen få lov til å drive med noe småspill. Her kommer vi to stykker etter. Og låser av. Nå er keeperen av ballen, men også hvis det er mulig å prøve å bryte spillet. Kommer det lange, og hvor er Solomon Owusu? Solo. Nå er han her, og det er jo ganske interessant, fordi i stad så var jo han et helt annet sted. Da var han jo her med ball. Så nå er han plutselig den bakerste av midtstopperne, den som ligger dypest i denne trioen. Mens Odin og Skau går frem og markerer hver sin, ja, det er vel en indreløper vi kan kalle det her antageligvis. Hver sin indreløper stuper frem der, mens Solo har ansvaret for spissen. Som er lengst fremme. Espen Rudd har dette ut av bildet, men Espen Rudd er altså, han er her nede. Han er ikke her oppe skjult bakke her. Han er her nede, så da har de på en måte falt ned, og her er John Kittolano. Så nå har de på en måte falt ned i en, skal vi se, om vi kan få den blå for eksempel, så vi går an og ser. Da ser fireren til Odd, nei, femmeren. Femmeren ser plutselig da sånn ut. Her er det en mer typisk femmer. Toren, eller duoen på midten. Den er her. Så har vi en trio da, lengst fremme på banen her. Så da er det en ganske typisk 5-2-3-formasjon egentlig, uten ball. Mens det er helt annerledes med ball, som jeg viste i sted. Ok. Mye interessant. Det er mye å ta tak i, men hvis det er sånn at dette her er den formasjonen Odd skal spille, da vet ikke jeg om Paco er en sånn trener som ønsker å trene inn flere formasjoner og sånn, men jeg ville egentlig tro at han har en favorittformasjon, og at dette her er et favorittsystem, kan vi nesten kalle det, for det her er, å kalle det her formasjon, det blir nesten feil ord egentlig. Et system, da, et spillesystem. Her er det mye som skal lære, så mange ting som det må øves på for at det skal bli automatikk i det, og det er jo ofte det som trengs, at ting går av seg selv, og ikke at alle stopper med når de har ballen og tenker hvor skal jeg spille nå, eller hva skjer nå. Så jeg tror det kan ta tid, men jeg tror på veien til, hvis Paco lykkes, og det blir et suksesslag ut av dette unge Odd-laget, så tror jeg veien dit kommer til å bli underholdende. Det kommer til å bli mye mål i perioder, også mye baklengsmål, for de er sårbare hvis de mister ballen i feil fase av spillet. Det er ganske tydelig når de er så offensive som de er. Men på den andre siden så tror jeg de også kommer til å score en del mål. Så får vi se da, når alvoret begynner, om gutta kanskje holder litt igjen, kanskje treneren blir litt mer defensiv også, og det er noe annet når det er alvor. Men tegnene er foreløpig i hvert fall. De tyder på at Odd 2022, de blir spennende, de blir underholdende, og de blir litt varierende også. Det er det jeg vil påstå, eller jeg tror akkurat her og nå. Så får vi se. Det er bare noen få uker til Moldekampen, og da får vi den første indikasjonen på hvordan dette ligger an da, for den kampen tror jeg kommer litt tidlig for Odd nå, som det er så mye nytt. Ok, det var det. Husk å abonner på kanalen, følg gjerne Odd Fan TV på Facebook, på Twitter. Det er ikke alltid ting kommer på YouTube heller. I går for eksempel så hadde jeg disse grafikkene på Twitter og YouTube, nei, unnskyld, Facebook, for å vise litt hvordan Odd var med og uten ball mot Jerv. Så følg Odd Fan TV der også, og fortell gjerne andre om Odd Fan TV også. Snart så er det en konkurranse der vi skal ha fine premier med en Odd-drakt 2022 som første premie. Litt andre premier også, og den konkurransen går rett og slett ut på, og det er en vervekonkurranse. De som verver flest
fram til sesongstart. Da snakker jeg om abonnenter på YouTube. Fordi det er jo sånn at YouTube er, det er abonnenter som teller. Å trykke liker og disse tingene har egentlig ikke så mye å si, men abonnenter er veldig viktig, og det er det som er tegnet på at folk setter pris på det man lager. Så jeg håper at det kan fortsette å vokse som kanal, og at alle kanskje refererer til videre til noen andre, at det sjekk ut Odd Fan TV, abonner på kanalen og så videre. Det er ikke sånn at uansett om man har masse abonnenter, så er ikke det noe man kan ikke bli rik av å lage Odd Fan TV, men det er i hvert fall viktig for meg å se at folk liker det, og den måten jeg ser det på, det er at folk gidder å abonnere. Ok, det var det for i dag. Vi høres igjen en annen dag, så får dere nyte det fine vinterferieværet hvis dere har ferie, uansett selvfølgelig, og så ses vi senere i uka hvis det kommer mer stoff fra Odd Fan TV før treningskampen på søndag mot Sarpsborg, så vi ses.